Hjertelig velkommen til Rikstoto direkte og en svært spennende torsdagskveld som foran oss med løp fra Øvrevoll galoppbane. Og så har vi V65-spill fra Klosterskogen med ekstra penger i potten, Espen. Ja, jackpot 216.908 kroner ekstra, så det tar vi med oss. Det gjør vi. Forholdene på Klosterskogen, de har ikke noe å si på. Nei, det er nydelige forhold. 26 grader og sommer og sol. En sjansebanker har vi funnet fram i finalen, og det er snakk om fire Royal Unibrew som gjør sin andre start i karrieren på sprint. Hvorfor skal vi ta en sjans her i finalen? Ja, jeg synes hesten var såpass god sist. Jeg fullførte jo kanonbra da, i det løpet for Martine Sørvik som kusket da også. Røyker for Gart Vader, da, men det var ikke noe å si på det. Holder unna for Toy Poseidon og blir andre i dette løpet her. Og jeg synes egentlig hesten har et fint løp på papiret. Står midt bak bilen og er god. Sørvik har også for øvrig vunnet med Royal Unibrew tidligere tilbake i 2019. Så det er en... Ja, det er jo en favoritt, men det er ikke en stor favoritt, så det er sånn sett spillbart, synes jeg, på 26%. Så det kan være en sjansebanker. Det er noen andre, jeg har et par utganger også på hester som er mer spilt enn Royal Unibrew, men jeg synes at hesten har et veldig fint løp her. Ja, da får vi ta en sjanse da i V65-finalen og bevege oss til V65-innledningen. Og to hester mener du at vi klarer oss med der, 7-aks Brogård og 1 Positano. 7-aks Brogård er klart mest spilt nå. Ja, og ble ordentlig utfordret sist av en strålende Guccio Fortuna, Aks Brogård, som er veldig rask ut, og så spørs om han klarer å hente en lengde på en Positano. Det er jo disse to jeg skal spille, 1 og 7. Her ser vi Aks Brogård fra løpet sist. Guccio Fortuna kommer nærmere og nærmere den siste biten. De går jo på 11-8 her, da, begge hestene. Det er knapt, men det holder for Aks Brogård. Kommer han seg til tet her, så tror jeg det er en veldig god sjanse, men det er vel Hop klar over. Han skal prøve å holde den ute, tenker jeg. Det ble jo galopp sist for Positano sin del. Dette er fra løpet 18. mai, hvor Global Underfedded blir vinneren av løpet foran Sandra Valley, og så holder Positano til tredje fra tet. Positano, som har vunnet på Klosterskogen tidligere og liker banen, står fint til i spor igjen. Jeg tror det holder med 1 og 7. I den første avdelingen. 1 og 7 i V65-1, så til avdelingen etter V65, 2-11 Bjørnemyr, Tore 3, strake seier, og du mener det er en utgangshest her? Ja, fordi hesten, det vurderte jo hesten som en banker også, for den har jo på en måte slått mange av disse tidligere, da. Og slo jo da Vetlejon i løpet sist her, 26. mai. Det er en god hest, Bjørnemyr, Tore, står i bakspor på Kloster, og da skal det ikke så mye skjær, eller så mange, heter det, mange skjær i sjøen til før det kan bli langt fram, men hesten har vært såpass god at det skal være en god sjanse hvis i et regelrett løp da, hvis det ikke blir noe trøbbel, men det er en utgangshest for min del. Jeg synes det er spennende blant annet med nummer 8 Sjøstjerna da, som gjør sin årsdebut, og hesten ble jo 8. i hoppedarby i fjor, så den er litt interessant ved siden av. Så en utgangshest. Sjøstjerna som lite spilt. Om Bjørnemyr Tore ikke vinner, så må Spikelyna vinne V65-5 og fikk en fortjent seier sist, kan vi si det sånn? Det kan vi si, for den hesten har vært god i lang tid, og det har vært mye uttur på veien for Spikelyna sin del, og klarer Bjørner å forsvare spor her, så er det veldig god sjans, tror jeg. Men vi har et par starter av skute, for blant annet med 5 Ulvenelden. Det ble veldig enkelt sist da, bare skylte rundt dem og vant hele enkelt Spikelyna. Og det er klart at hvis hesten ikke klarer å beholde teten, men kommer seg ut til et spor, så skal det likevel være en bra sjanse for Bjørnerød-traveren. Så 1 av 2 på Spikelyna i V65-5, eller Bjørnemyr-Tore i V65-2. Spikelyna som en 50% nå. Vi kan jo titte litt på innsatsfordelingen til slutt. Her ser vi det. Vi låser på de to klart mest spilte i innledningen, og så hadde vi Bjørnemyr-Tore i V65-2, Spikelyna i V65-5, og så tar vi en sjanse i finalen, Espen. Ja, det er en favoritt, men jeg synes at til de prosentene der, så det er jo ikke så mye spilt. Det var jo 12 Thaiseus på 19% der, så prøver vi oss på Sørvik og Royal Unibrew. I denne jackpot-omgangen, hvor det er innleveringsfrist 18.55. Det første løpet fra Øvrevoll starter 17.50, så vi starter sendingen her på kanalen klokken 17.40.